Det er ikke, det har ikke skjedd stort ut på matta, det har ikke skjedd noen verdens ting, men likevel så føles det ut som, vet du hva, nå skjer det jaggu meg ting på Old Trafford, for i helgen smalte Eivind og Fredrik. Dette jeg har messa om i alle disse år. Det er kursendring, strukturendring, for plutselig så dras det en joker opp av hatten. En ingen av oss har hørt om eller tenkt over før. En fyr som har gjort stor suksess i Manchester City og Barcelona, Omar Berada. Han blir CEO i Manchester United, og hva tenker vi om det, gutter? For nå skal vi bare ha en liten statusrapport, rett og slett. Og jeg begynner med Eivind, som har kostet på seg et glis. Ja, det er enkelt det, fordi vi ba om best in class. Og det er ikke hvem som helst som kommer inn. Det er Omar Berada, kronprinsen til City, som på en måte har handlet litt i, bak i kulissen, da, bak Bigri Stein og Soriano. Men det er en skikkelig sånn statement-signering, enkelt og greit. Utrolig deilig at det skjer på en måte det skjer på også. At her har Brailsford sittet sammen med Sir Jim antageligvis og jobbet i det stille, ikke en eneste lekkasje. Og det kommer sannsynlig som et like stort sjokk på City som det gjør på oss som supportere. Og det sier bare noe om måten Brailsford har jobbet på her. Det har kommet noen rapporter i The Athletic med hvordan han har overbevist Berada om hvorfor skal du gå fra City til oss, og det at han har finnet ut at United sliter med rett og slett prestasjon på alle mulige fronter, og det var triggeren som trengtes for å få Berada over til den riktige siden av Manchester. Her er alt, absolutt alt riktig, og i mange år så har vi mest om at United trenger å fylle midtbanehullet. De trenger den midtstopperen eller spissen. Det United trenger er ikke fotballspillere, de trenger fotballhjerner i strukturen i klubben. Og endelig ser vi de signeringene der, som også kommer. Det er ikke et navn vi har siklet etter, og mener at vi er kompetanse til at det er han vi trenger. Her er det riktige folk som har staket ut en kurs, og en mann som ikke, jeg hadde ikke hørt om på forhånd igjen. Og det er utrolig behagelig. Og like lite som jeg er opptatt av at Sir Jim Ratcliffe er oppvokst og er mang through and through og var i Barcelona i 1999, så er det at de henter fra Manchester City. For hva er benchmark nå? Jo, det er hva Manchester City holder på med. Og vi skal ikke ta debatten om pengebruk og hvor de kommer fra i City, men det er ikke til å komme ut fra at det er en utrolig veldrevet organisasjon. Og han er jo, som du sier, kronprinsen, og United henter han. Og det vitner om en helt totalt kursendring i hvordan denne klubben skal driftes fremover, og det er altså så ubeskrivelig positivt. Det er ikke en banker som aldri har kjøpt fotballspillere før. Det er ikke en som har jobbet i kommersiell avdeling i Richard Arnold som bare har vært veldig dyktig på det. Her kommer inn en mann som har veldig solid erfaring fra begge felt, og som virker å fit the bill da, for å være en CEO. Ikke er en gammel, ikke er en trøtt. Altså, dette her låter veldig bra, så er det ikke sikkert at han her, Omar Berada, er svaret på alt, men det er litt irrelevant, fordi nå de gjør noe, og, det kan, og vi forstår hva de gjør, og det make sense, ikke sant? Og det er inni oss som gjør det, og det har jo vært mitt spørsmål hele veien her. Hvor mye makt får en investor som er inne på 25% av Glazers? Og det her var på en måte første test. Og her kunne Glazers ansatt hvem de ville. De hadde makt i det, styret som da skal ansette en ny CEO. Men dette er jo en Ineos-signering som også viser at de har fått den makten de trenger. Og det skjer 67 dager etter at Richard Arnold var ferdig. Og i den klubbstatementen nå, så ligger det en erkjennelse av at fotballen ikke har blitt satt først i Manchester United, og det har jo på en måte vært opplest og vedtatt i fotballverden. Men det skal litt til for at fotballklubben selv på en måte erkjenner det, og det er jo første setning i uttalelsen. The club is determined to put football and performance on the pitch, back at the heart of everything we do. Det er ganske... Det er klare ord for, rene ord for penger. Det er andre toner enn hva Alexis Sanchez spilte på sitt piano i sin tid. Det er musikk, og det river. Og du satt jo her og sutret litt for en tid tilbake, Eivind. Nå må det skje noe.
Og etter det hjelper, det hjelper, ja, det hjelper å sutre. Ja, og så må vi også understreke at Ineos er ikke godkjent enda. Nei. Altså, det er en godkjent start. Ja, ja, men de er ikke inne sånn, sånn, formelt. Ja, ja. Tenk om de får nei. Ja, tenk om de får nei. Saudi-Arabia, vær så god. Ineos, nei. Dere har fått en strålende CEO. Ta det derfra. Så det skal de virkelig ha også. De har gjort alt rett frem til nå, med at Ratcliffe og Blanc og Brailsford har møtt fansen. Ratcliffe som tok den seansen med pressen. De går for mer åpenhet, de sier de riktige tingene. Så dette her er en enormt lovende start. En annen ting som jeg synes er utrolig positivt er jo det er tilsynelatende ingen grenser for hvor mange dyktige folk Ineos ønsker å ansette. Det som kommer ut i The Athletic, som også er veldig godt for oss å høre, fordi vi har hørt i mange år nå at de som jobber i United er ikke spesielt dyktige. De ansetter folk som også er svakere enn seg selv, fordi de ikke selv skal bli avslørt. Det har vært en sånn fryktelig suppe der, men nå er det snakk om at selv om han her kommer inn, så er det fortsatt plass til mange andre dyktige hoder. De er ikke redde for at det blir jo flere kokker, jo mer søl. De tenker at her bare hever kompetanse på samtlige, spis eller bli spist, bidra med kompetanseheving, ellers har du ikke noe her å gjøre. Så at det kommer flere store navn, og at de bare får en rolle som de trenger ikke nødvendigvis den seniortitlen for å jobbe i United. Det handler bare om å få inn riktige folk, og mange nok av disse. Så dette tror jeg bare er en av mange brikker som kommer inn. Og det er jo litt beviset med Blanc, for eksempel, for det var veldig mye snakk på at det er han som skal gå inn og bli CEO her. Og Brailsford er jo heller ikke noe CEO. Altså, han er jo også en av sjefene her, men det er jo det du er inne på da. Å få mest mulig kompetanse inn, og et best mulig, for å sitere Høgmo, prestasjonsmiljø, for å få dette her til å funke. Og det er veldig, veldig bra, og så gjør de ting i riktig rekkefølge nå. Hvor begynner det? Jo, det begynner helt på toppen av næringskjeden. Det er ikke sånn, det som hadde vært helt grusomt nå er jo om Erik ten Hag plutselig hadde fått sparken i januar, og så hadde de begynt i den enden. Mm. Men nå ansetter de en CEO. De går nå sannsynligvis et tak ned og ser på Director of Football og Head of Recruitment, fordi deretter gjør seg opp en mening av Erik ten Hag. Og jeg tror faktisk denne ansettelsen på sett og vis taler i favør Erik ten Hag. Det er mulig jeg nå er litt forsøkt, men det er ikke noe tvil om at ten Hag kommer litt fra dette Guardiola og ble veldig inspirert i Bayern München. Hvis han snakker godt for seg fremover internt, eksternt har gitt opp, så kan det godt hende at det er en bra match med tanke på filosofi og bakgrunn, også med tanke på den nye administrerende direktøren. Vi må få med oss Bjarte her en dag, og så tegner vi et sånt organisasjonskart, og da er det Omar Berada som står øverst som CEO der. Og de går jo litt tilbake også, fordi han går egentlig tilbake i Woodward-rollen som skal jonglere sport og økonomi, mens Arnold er kjent nok på en måte at jeg er først og fremst CEO på en måte administrativt. Da. Men i City så har jo Berada jobbet mye med sport etter hvert. Han var jo CFO, altså Chief Football Operations, har vært det siden 2020, var med Bergestein til Monaco for å forhandle med Raiola om Haaland, og der på en måte Bergestein alltid har tatt av seg fotballen, og da spille inn på en måte prosjektet til spilleren og agenten, hvilken rolle skal du ha under Guardiola her, og så videre, så har Berada tatt av seg businessen, full kontroll på lønnsstrukturen, og hvor mye de kan vi tilby Alexis Sanchez 350 000 i uka, liksom, eller vil det sprenge strukturen i klubben? Så det sier jo Ferdinand nå, snakket med folk i City-systemet som bare, yes, her har treff i blink. Og så skal han, som du sier, Fredrik, alliere seg med flere her, så de tar seg av hvert steg av prosessen der. Så det. Og tenkte dere det at vi tre som sitter her og tror vi kan så mye og mener noe om hvilken rekkefølge vi skal gjøre ting i, så er det endelig sånn at inni oss, de kan faktisk dette, og har en plan og gjør noe helt uventet. De begynner ikke med manageren, sånn som mange kanskje trodde. De begynner der jeg nå innser at det er jo der de selvfølgelig må begynne. Bare det at det er noe kompetanse der, omsider da, endelig, at det kommer noe uventet.
det også skulle bare mangle, men wow, så befriende det er. Og det som også er nytt er at det er null lekkasjer. Altså dette her smeller lørdag kveld, og ingen har hørt noe som helst om denne mannen, at det er han som skal inn på Old Trafford. Så, har jo noen skinn på skogen da, denne spanjolen. Mm. Har tweetet litt om 99-finalen og United-Chelsea og litt sånne ting. Couldn't care less. Altså, dette her er ikke en følelsesstyrt jobb. Altså, det skal komme inn en fyr som er dyktig. Og han skal gjøre Manchester United til den beste utgaven av seg selv igjen. Om han har vært i City, Liverpool, hvor enn, hva slags fortid han har, couldn't care less. Jeg vil ha inn en fyr som er ekstremt dyktig, og det tyder alt på at han er. Hadde jo rett, Tita at United is a mess. Ja, fasit det. Ja, absolutt. Få inn flere sånne. Men det som er det store spørsmålstegnet, det er jo disse anklagene mot City, og hvorvidt dette også gjelder han. Han går i tida. Hvilket visst nok ikke gjør da, men det vet vi jo ikke. Det vet vi jo ikke, og det er jo et sånt spørsmålstegn som vil bli hengende over der helt til vi faktisk vet dette konkret. Men jeg antar jo, tar det egentlig for gitt, at et så profesjonelt opplegg som det inni oss fremstår å være, og alltid... Altså, det er en grunn til at det er en suksessrik gjeng fra før. Så jeg antar at dette er en bakgrunnssjekk og en samtale de har hatt. Det har jeg tillit til. Det bør i hvert fall ikke komme overraskende på det om han for eksempel skal vitne i retten eller om det kommer noe mot han. De samtalene antar de har hatt. Så sånn sett, så hvis de da har gått for å ansette han, så tenker jeg at da vet de hva de driver med. Så får vi se da, om jeg blir skuffet. Vi får se jingle. Litt andre nyheter er jo at det har kommet fra flere hold i det siste at Manchester United vurderer å flytte fra Carrington. Carrington, som i sin tid var prangende flott. Det var best in class da United flytta fra The Cliff rundt årtusenskiftet. Siden har jo ikke skjedd så forbanna mye. Ronaldo var ikke så imponert når han kom tilbake. Nei, det var likt. Cath satt i resepsjon, og resten var også likt. Ja. Og det er også en av de tingene inni oss da åpenbart ser på, og også fine signaler. Absolutt, og så er det visst, mens det har vært denne togbanen da, bak Old Trafford som har vært problemet, eller bak South Stand som har vært problemet der i alle år, så er det nå en åker som ikke kan tukles med, fordi Storbritannia trenger mat, så derfor så må de flytte hvis de skal utvide Carrington. Jeg synes jo det er sykt hvis de trenger mer plass, for det er altså så mange fotballbaner der. Men for all del, det var mange som hadde et veldig nostalgisk forhold til The Cliff, og syntes det var leit da United skulle flytte derfra. Jeg synes ikke det her gjør det. Sånn. For da må vi gi oss. Hvis det kommer inn noe sånn at... For jeg er jo litt der at jeg synes... Nei, nå må du gi deg. Altså, nei, jeg kødda. Fordi, ærlig talt, hvor Manchester United trener, det... Det er meg, også meg revner i stedet. Ja, han sitter i veggene, vet du, Martin. Ja. Og de siste 10 årene så er det ikke stort som sitter igjen i det veget, altså flytt bort, vekk. Så det går helt greit. Riv eller puss opp, Karen. Ja, vi legger ut avstemning. Her er det bare å finne den største golfbanen som er å oppdrive i området, og bygg nytt. Ja, støttes. Ja. Men det har jo skjedd litt på lånefronten da. Ja. Skal vi... Hannibal, han kom inn han for Sevilla. Rolig 5-1 tap på gult kort, umiddelbart. Men for en mann da. Ja. Tenk at ikke man sitter klar med odds, altså odds-appen oppe og bare kjører noe live-betting der. Det er jo betteren på seg selv. Er det en sånn ting som dukker opp i senere år her? Tar han en Ivan Toney, ikke bett mot eget lag, men gult kort på seg selv? Det er jo helt sykt å holde på sånn som han gjør. Du sier at Hannibal ikke er rett å forsvare seg selv. Mm. Det må sies. Mm. Nei, det er... Det er jo en grunn til at han ikke får spilletid i United. Blir det noe? Kommer han tilbake igjen og vi får litt trua igjen? Det er mye ved han jeg liker. Jeg synes jo han er fin, men jeg tror ikke han blir noe top-notch fotballspiller. Jeg synes det minner mer og mer om Andreas Pereira. Ja. Som var en stjerne på akademiet og fikk sjanser for så vidt tidlig, og så...
noen utlån. Han var jo også en sheriffen av preseason. Ja, nettopp. Og hadde to utlån i Spania som var gode, men fortsatt ikke bra nok da, til han. Det, for det har jo ikke manglet på hverken muligheter for Ten Hag til å bruke han, eller for Hannibal periodvis til å også imponere. Og jeg synes egentlig det har vært litt urettferdig måten han ble faset ut, fordi da han kom inn, synes jeg han bidro med noe de andre ikke bidro med, som var mye positivt, så ble han vel huket til pause en eller annen match. Kanskje var på grunn av gult kort, ikke vet jeg, hvor han da ikke har fått sjansen ettertid. Så, men jeg synes jo alderen taler ikke for, manglende tilliten fra Ten Hag taler ikke for, et utlån til Sevilla, en klubb i fritt fall vel, nærmest. Det er lite her som tyder på en nødt karriere. Ja, jeg fikk faktisk sjokk da jeg så tabellposisjonen til Sevilla. Er det 15. plass? Det er nemlig Erik, er ikke det? Ikke sant? Det er bare wow. Ja, og så bidrar han primært med energi og løpskapasitet framfor kreativitet. Han har ikke noe sluttprodukt. Nå kom han jo inn mot Brighton og skårte på det langskuddet, men det var ikke typisk Hannibal. Nei. Så nei, United brukte masse penger og ressurser på henten. Det er mange år siden nå. Nå er det lite som taler. Hvis kjøpsklausulen aktiveres her på 20 mil, så har de doblet fortjenesten, da. Men de kjøpte altså for 10 mil. 16-åring. Ja, det er ganske sykt. Det er meget. Det er sykt. På oppfordring fra Pogba, hvis nok. Ja, vi må lytte til han. Men herregud, jeg liker Hannibal. Absolutt. Og mye av det han slår for. Men jeg tviler på at det blir et mye lengre opphold på Old Trafford. Fernandes da, en tur til Portugal, Eivind. En av mine favoritter. Han har vært helt rå på akademiet og vist veldig låne takter da, som wingback, og så er det jo et langt steg da, som vi alltid snakker om fra U21-laget til første laget. Jeg har vært på lån i Preston og Granada nå da, siste i høst, og sendes nå til Benfica, hvor det er en kjøpsklausul på 6 millioner hvis han spiller halvparten av kampene, tror jeg, noe sånt nå. Så ja, det alt tyder på at det er ikke Manchester United Alvaro Fernandes skal spille i fremtiden heller. Det var jo en åpning der, og så velger de å hente Nødbekk i stedet. Det er på en måte et tydelig signal på at... Ja, Nødbekken som nå har reist videre på nye lånemuligheter. Men her er jeg veldig delt, for jeg liker meg veldig glad i han. Jeg synes at han fikk sjanser i presisen hvor han viste at han fortsatt var for lett. Han var for svagt defensiv, og har primært vært best da han har fungert som wingback og fått brukt sine offensive styrker. Det som er urovekkende her er at det er Benfica som henter en talentfabrikke Benfica, som jeg kan se for at om noen år så har han vært så mye aktuell for en så stor klubb. Videre salgsbitene bør det jo være ganske heftig. Men det er jo nettopp det som nå United virker å ha fått på plass, da. At i det de forhandler avtaler og slipper spillere, så sørger de for at de enten har en god avtale som gir gode penger, men også at de kan hente spillerne og ha første rett og sånne ting på de slipper, så at de fortsatt har en viss kontroll over den aktuelle spilleren. Og så er det også en helt annen måte å drive butikken på, som burde vært selvsagt, men som gjør at de ikke har gjort tidligere. Så her er det så at dersom Alvaro Fernandes blir så god som han faktisk kanskje kan bli, da, så er det fortsatt håp om at United kan hente han tilbake. Og så er det Luke Shaw er en alder hvor han etter hvert skal erstattes, sliter med skader, alltid gjort det. Men så er det ikke så lenge som United heller hentet den nye Luke Shaw fra Watford. Er det Harry Amas han heter. Kan også tyde litt på hvor stor tro de har på han, da, at de velger å sende Fernandes videre. Så jeg antar nå, og bare tar det fint, at nå vet han etter hva de driver med. Er det en grunn til at de slipper, altså at det er en grunn til at de slipper han, mer enn at den bare ikke er god nok akkurat nå. Og at måten de har forhandlet fra den avtalen gjør at det er et sikkerhetsnett der da. Ja. Jadon Sancho, jeg siterer, han er hjemme igjen i Borussia Dortmund og har fått en bra start da. Ja. Målgivende å skaffe straffe, ja. Ville ta straffe, fikk ikke lov. Ja, nei, altså jeg har ikke så mye det, for meg er det for så vidt helt fint at han leverer i Dortmund, men jeg tror ikke det betyr så mye fra eller til. Jeg tror ikke han kommer til å ende opp der permanent hvis han gjør det bra, for da blir han på en måte for dyr for Dortmund, og tror heller ikke at han kommer tilbake til United, så han spiller for en fremtid et annet sted, tror jeg. Men dette er jo en fotballklubb som trenger penger inn for å kunne kjøpe spillere når sommeren kommer, så det er klart at hvis vi sier at disse klausulene med Hannibal og Fernandes går inn, da, så er det 16 millioner. 26, unnskyld. Hvis Jadon Sancho får en god vår i Dortmund og kan selges for en decent sum, så begynner man jo å snakke.
Vi får vi for Van de Beek da. Alt vi kan få er en bonus, tenker jeg nesten der. Ja. Ja. Og så tror jeg liker meg at det er ikke noe håp for Sancho. Jeg tror også at han ikke vil, med nye eierskapet inn der, så tror jeg at de på en måte hele tiden snakker om den ene prosenten. Det jeg tror ikke Sancho passer inn der. Så jeg tror jeg liker meg at her er snakk om å øke markedsverdien. Ikke gi meg en pekefinger. Jeg skulle bare kødde meg. Jeg skulle bare se om det. Jeg var på vei videre fra Sancho. Jeg trodde bare, nå er vi ferdig med Sancho, Fredrik. Nå tok jeg en test på Fredrik, bare for å komme en finger og se hva som skjer med han. Skulle jeg da? Jo. Fint fyr av seg grigen, altså. Casemiro er det snakk om. Varane er det snakk om. Antony går det nå rykter om. Uten at man, jeg har ikke sjekket noe opp i det, så jeg aner ikke troverdigheten i det. Men det er mange spillere nå som har høye lønninger, som er på nedadgående, eller som ikke har slått til, som er tilsynelig at de kan vurdere å cashe inn for. Så her jobbes det mye mot sommeren, om hva som skal skje der. Jeg hadde solgt alle du nevner nå, uten å tenke meg om. Jingle. Oi. Der fikk også holdt et litt usikkert blikk. Du skal ta en liten gjennomgang for oss, du, Eivind. Ja, kvinnelaget og U18-laget har spilt viktige kamper i det siste. Jeg har jobbet med å få Håkon inn for å gi oss en skikkelig oppdatering på det. Han skal til Manchester, og da vet de som har lyttet til våre previews før sesongen her, at han reiser til Manchester, så er det for å være der så lenge som mulig. Så vi får ta en bare kjapp update. Kvinnelaget hadde jo en stor og viktig match mot serieleder Chelsea i helgen. Aldri slått Chelsea før i serien, og heller ikke nå. Tapte 3-1. Ingen Sam Kerr der, som alltid skårer mot United. Men det var Lauren James, som tidligere har spilt for United, og skåret da hat-trick. Det er da søstra til Reece James. Og nå er det 10 poeng opp til Chelsea på tabelltopp. Det er for langt, men det er også 7 poeng opp til Arsenal City, som ligger på andre og tredje plass. Og det er da de tre øverste plassene som gir Champions League. Så det begynner å bli litt kritisk for Mark Skinner, som er under press. En meget viktig vår nå, hvis det ikke blir tredjeplass og Champions League-kvalifisering neste sesong, så er det et skritt tilbake. U18-laget har jo disse kampene i FA Youth Cup, som for de er 17. mai kampene, og tapte faktisk 0-2 for Swindon, et aldri så lite sjokk i fjerde runde. Står jo nå med 12 seire på 12 kamper i ligaen, slo City etter at de ble slått ut av FA Youth Cup, så er jo et lag som har det med å vinne, men det krøllet seg i FA Youth Cup, og etter at Garnacho skåret på Old Trafford i finalen for 2 år siden, så har det nå blitt fjerde runde, kun fjerde runde, 2 sesonger på rad. Så det er utvilsomt skuffende for dette laget. Så er Jack Fletcher veldig bra, da, vi får ta med oss det, men det kan Håkon gi oss en skikkelig oppdatering på etter hvert. Veldig bra. Og så må jeg jo takke alle som har kjøpt billett for 1. februar. Eivind, så smeller det, for det er utsolgt. Det er det. Det er gøy. Det må jeg si. Det var, når vi fikk den meldingen der, Fredrik, da fikk jeg litt sommerfugler i magen, faktisk. Ble litt stolt, faktisk. Mm. Ja, bra det. Ja, det var gøy. Ja, flott. Det blir fint. Så, da får vi levere, gutter. Ja, det var det da. Det er vel dere som skal si til meg, egentlig. Ja, det skal vi si til deg, og så løser vi det. Fint, vi skal i aksjon før den matchen. Ja, og ikke etterpå, ja. Ja, klok av skade. Så gjør vi det ikke på den måten. Veldig koselig å være her med dere. Veldig hyggelig at du har hørt på. Vi høres igjen om ikke lenge, vi. Takk for det.